Vi skal lese sammen fra Johannes 15 i dag, de første versene der. Vi skal lese denne beretningen om det sanne vintret, men vi skal be sammen først. Herre, åpenbar deg for oss. Vis oss hvem du er. Herre, før oss inn i ditt hjerte, dine tanker. Herre, la det bli slik at noe av kraften fra himlen, at den overstrømmer oss nå. At vi virkelig kan få lov til å kjenne at du er her, du er nær, du er underfullt nær, som de sang. Amen. Da leser vi i Jesu navn. Jeg er det sanne vintre, og min far er vingårdsmannen. Hver grein på meg som ikke bærer frukt, tar han bort, og hver den som bærer frukt, den renser han, for at den skal bære mere frukt. Dere er alt rene på grunn av det ord som jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Like som greinen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare når den blir i vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt uten at dere blir i meg. Jeg er vintreet, dere er greinene. Den som blir i meg, og jeg i ham, han bærer mye frukt. For uten meg kan dere intet gjøre. Om noen ikke blir i meg, da kastes han ut som en grein som visner, og visner. Og de samler dem sammen og kaster dem på ilden, og de brenner. Dersom dere blir i meg, og mine ord blir i dere, da be om hva dere vil, og dere skal få det. I dette er min far herliggjort, at dere bærer mye frukt, og dere skal bli mine disipler. Like som Faderen har elsket meg, så har jeg elsket dere. Bli i min kjærlighet. Hvis dere holder fast på mine bud, da blir dere i min kjærlighet. Liksom jeg har holdt fast på min fars bud, og blir i hans kjærlighet. Dette har jeg talt til dere, for at min glede kan være i dere, og deres glede bli fullkommen. Amen. Jeg må hive den her, det ble varmt. Intensjonen til Jesus, når han taler dette og kommer med dette budskapet, det finner vi altså i 11, vers 11. Dette har jeg talt til dere, for at min glede kan være i dere, og deres glede bli fullkommen. Det er altså slik at å bli et Guds barn, å være et Guds barn, det betyr altså ikke at vi går inn i et konstant liv som er uten glede og uten inspirasjon. Går vi inn i en rett forbindelse med Jesus, så blir vi altså greiner på vintreet. Vi blir altså ett. Det blir en enhet mellom Guds barn, mellom Jesus og hans folk. En dag så ringte en mann til meg. Jeg var en kveld på Visjon Norge, Og så ble han, før jeg satte meg i bilen, så begynte telefonen å ringe. Og det er litt merkelig der, de ringer fra hele landet. De sitter og ser på det. Mange mennesker som ellers ikke går noen plasser. Og så ringer en mann og så sier han, du, kan jeg komme hjem til deg og snakke med deg i morgen? Ja, det kan du gjøre, sier jeg, men hvor er du fra? Jo, da var han fra en plass på Østlandet, men han skulle kjøre. Det gikk ikke an for han å leve med, uten at han måtte få snakke med meg da, om noe som lå på hans hjerte. Og det har jeg fått lov til å formidle videre, hvis jeg ønsker. Og det som han da sier, det er at han var en slik ren, som en gang var i forbindelse med mesteren. Men nå følte han det at han var blitt en som var brutt av og som var ferdig til å bli kastet. Han hadde ikke noe fruktbart kristenliv lenger. Nå var det bare stopp med alt det gode som han hadde opplevd slik han hadde levd før.
Og dette her plaget han veldig. Og så hadde han laget en historie om sin utvikling, som jeg fikk altså masse, masse skriv om. Og da vil jeg gjerne få lov til å si det, at her kommer altså Jesus i møte med oss, ikke for å bryte av, eller for å skjære oss ut, kaste oss ut, om vi er blitt slike som ikke bærer frukt. Men han er her i dag for å rense greinen, så at den som bærer frukt skal få bære enda mer frukt. Og det er litt merkelig, dere. Det er litt merkelig. Når jeg reiser inn i Russland, så er det mye enklere å stå frem med evangelisk forkynnelse for meg enn det er her i Norge. Der er altså mennesker som er som sultne sauer, som ikke har fått mat, og som springer til bonden som holder på og skal dele ut mat. Og så kommer de å åpne gapet sitt og hjertene sine. Og det er på en måte som gjør at jeg må mange ganger spørre, er dette virkelig, eller er det noe som jeg ikke helt skjønner og forstår? Men jeg vet ikke å gå inn i hjertene på folk. Det har ikke jeg evne til. Men jeg har altså fått lov til å se at Jesus, han kommer inn til mennesker og gir dem innhold. Han gir dem evangeliet, ordet, som de skal få tro når de tar imot, at de blir, som det står her, dere er alt det rene på grunn av det ord som jeg har talt til dere. Og så er det slik at her møter vi altså, for det første så møter vi denne enheten. Vintræ og greinene, det er det samme. Jesus har sitt åpenbaringsorgan på jord i dag. Det er altså hans legeme. Hans gjenfødte barn. Du er altså en grein på vintreet, Jesus Kristus. Du er kongebarn. Du har grunn til å være glad. Men der er noen viktige forhold som vi er nødt til å ta opp. Og det er altså at det er et sikkert kjennetegn på kjærligheten til Jesus. Det står at du holder hans bud. Det betyr altså ikke, det menes ikke her med at det er snakk om de 10 bud på den måten. Men det er snakk om at du holder fast på hans ord. Det er snakk om at du holder fast på hans ord. Det gjelder hans ord om det å komme til han og bli vasket rein som en synder. Bli vasket rein i Jesu dyre soningsblod, som dere sang så fint. Min synd er tilgivet. Halleluja. Ja, helt slettet ut. Der finnes ikke noe som er galt og mangler ved hans brud, som har åpnet hjertet sitt på Jesus. Selv om du kjenner på alle slags skrøpeligheter. Jeg var sammen med en mann i dette året, nok så mye. Han er reist hjem, bort fra dette livet nå. Jeg tror han fikk åpne hjertet sitt. I hvert fall fikk jeg lov å be med han, før han døde. Men jeg kjenner han ifra han var ganske ung. Vi er ikke mye. Men han fulgte meg fra Finnmark til Oslo når vi skulle i militæret. Og det var i grunn den kontakten vi hadde sammen. Men han var altså en råtasse av en mann, og det vet alle som kjenner han, så dette er ikke å snakke om han. Han visste ikke av noe. Når jeg skulle besøke han, jeg var i en militærleir og han i en annen, når jeg skulle besøke han, så satt han i fengsel, og det var i grunn av hans liv der, og veldig tøff kar. Men når jeg nå ble bedt om å komme og være, han kom til Kristiansand. Han ble syk, han fikk hjerneinfarkt, og så ble jeg spurt om jeg kunne være noe for han da. Han selv spurte om jeg ville være hans hjelp da. Og sa jeg, hvis jeg kan det, så vil jeg gjerne være det. Og så sier jeg, men først må vi snakke sammen litt. Du må fortelle hvem du er bedre, for jeg kjenner deg jo bare fra langt tid tilbake, og har hørt mye om ditt strabasiøse liv.
Ja, og du vet jo ikke sikkert hvordan jeg har det og sånn. Du kjenner meg fra den tiden før du også. Så jeg skal først fortelle, og så forteller jeg han om at det gamle livet mitt, det vet jeg, det der. Men innenfor Gud så det borte. For jeg tok imot Jesus en gang. Og så ordnet han det slik at alt det gale som jeg har gjort og tenkt, alt sammen, det borte innenfor Gud. Han satt med åpen munn, tårene rann. Går det an? Ja, det kristendom, sier jeg. Det kristendom. Jeg trenger ikke å gå og vaske meg ren selv, for det har Jesus gjort. Helt perfekt. Det sånn det? Ja, det virkelig sånn. Og så prater vi om dette, og så sier denne mannen til meg, vi like gamle. Så sier han, du må be på meg. Jeg vil ha det sånn som du har det. Jeg vil bli sånn som du har blitt. Ja, men det skal vi gjøre. Vi skal be sammen. Og da kom noen av slekta hans dit og familien hans. Og så hadde jeg med, tok jeg og rammet inn i plastikk. Så den lille Bibel og Johannes 1,12 og Fader vår og velsignelsen. Så la jeg det på bordet. Her skal det ligge. Og en liten enkel bønn og takk når Jesus, og en bønn om at Jesus må komme inn i hjertet. Og dette, den lå der, og så tar altså han og sier, du må be for meg mye, du må be for meg, stadig når jeg kom, du må be for meg. Jeg vil ha det sånn jeg også, sier han. Ja, og en dag så, når jeg der, da hadde han ble veldig syk, og måtte på sykehuset, han mistet bevisstheten, og de ringte fra sykehuset til meg og sa, du må komme, med en gang. Jeg reiste bort, jeg fikk ikke kontakt med ham første gangen, andre gangen fikk jeg litt kontakt. Da var han lam på venstre siden. Så sier jeg, men jeg merket det at han hørte meg, jeg så på øynene hans. Så sier jeg til legen, får jeg lov å be en liten bønn for han? Ja, det var greit. Så ba jeg om at, for han at han måtte få helsa tilbake, føligheten tilbake. Og når jeg var ferdig å be, så sier legen til han, kan du røre fota nå? Det var bare for tullen han sa det, eller det vet ikke jeg. Men, kan du røre fota nå? Ja, han rørte fota. Kan du røre hånda? Og han rørte hånda. Hva dette for noe? Sier legen. Og så reiser jeg hjem, så ringer legen etterpå. Og så sier legen, du, nå har vi koblet ut respiratoren også, han puster selv. Han fikk altså, jeg er sikker på det i dag, Gud ville vise ham hvem han er. For han var helt fremmed. Og Gud ville komme han så nær at han skulle få tak i noe som var så spesielt. Og en dag når jeg kommer inn der, så det en sykepleier som holder på å vaske opp i vasken der. Og så sier han til meg, du må be for meg. Ja. Du må be for meg. Og jeg måtte be for ham der. Han hadde sånt behov for det, og måtte lese fra Bibelen. Og så sier han, når jeg var ferdig å be, du må be for hun der også, sier han. Ja, men vil hun det da? Jeg må jo spørre om hun vil. Ja, men hun vil, sier han. Da det tydelig at de hadde snakket litt sammen. Så spør jeg, vil du at jeg skal be for deg? Ja, jeg vil det. Ja, men da må du komme og stå her ved siden av stolen, og så skal vi be. Ja, og så ba vi der om at hun måtte få se Jesus som frelser og forsoner. Og etterpå så sier du, jeg så dårlig i ryggen. Jeg har altså så vondt at jeg har vært borte dag etter dag på jobb, fordi jeg klarer ikke ryggen så vondt. Kan ikke du be på ryggen nå? Og jeg ba. Noen dager etterpå så møter jeg henne inne hos han, så sier hun, nå har jeg ingen smerte mer. Jeg helt fri, og så ville hun takke så mye. Ja, men da må vi takke han som gjør det, skjønner du. Ja, det gjør jeg. Og så dør denne mannen. Og så fikk jeg komme, så kommer familien og sier, du, kan du fortelle dette i begravelsen som skjedde, som vi satt og hørte på, og sånn, om at hvordan han ville åpne hjertet sitt for Jesus, og hvordan Gud rørte ved han gang på gang. Ja, det kan jeg når dere vil, så det vil jeg gjerne. Så kommer denne sykepleien og sier, men da må du fortelle det som skjedde med meg også. Jeg skal komme og høre på, sier hun. Ja, og hun kom.
Och så fick jag lov att fortälla om den beröring som skedde. Varför säger jag det här? Jo, för vi är alltså en organism som är ett med Jesus. Här sitter Jesu uppenbaringsorgan, grenarna på trä som ska bära mycket frukt. Som ska alltså bugna frukt. Som ska göra slik att det nästan så grenarna brytes ned av allt det gode som de ska bära med in i vår tid. Det betyder inte det sånt som media håller fram, att vi ska gå runt med pekefinger och liksom vara som politikonstabla. Det är inte det Gud har kallat oss till. Han har kallat oss till att gå och fortälla: din synd är för denna sonet, din gäll är betalt. Han ber oss gå ut och fortälla om att det är något märker i händerna och fötterna och sia som fortäller om prisen det kostet och berge hela människosläkten. De må få höra evangeliet också i Norge, inte bara det som media berättar att de kristna är upptatt med. Vi är nämligen upptatt med att bringa budskap om frälse och försoning och att det är hopp för den som går på vägen till himlen. Det är det som är budskapet ifrån vår far och som han önskar att vi ska förmedla vidare. Och vi ska alltså synliggöra. Vi ska synliggöra evangeliet och Guds omsorg genom med att bära frukt för himlen. Och jag måste ju säga att när vi kommer in till Ryssland idag så är det ju slik att det är väldigt massa människor som lir och har det vondt. Väldigt massa människor. Många, han sa det på Agape, ledaren vår på Agape, så sa han: Agape har varit i drift i 10 år nu. Visst icke det stedet hade stått här, så tror jag nog att cirka 1500 barn ville lagt på kyrkogården istället för lever de och hade gått idag. Och då säger alltså barn, då säger folk som upplever detta: det är något med Jesus. Det är något med Guds folk, med grenarna. De bär frukt. Vi hade... Jag var ju och besökte docke på Borhaug här med en gäng med konfirmanter ifrån den lutherska kyrka i Ryssland, i Vyborg. Och dessa ungdomarna, de fortäller mer och mer, fortalte de på turen om att varför är vi, bekänner vi oss som kristna? Jo, vi har sett där är något med någon folk som kommer från Norge och så talar de och så gör de något av det de talar om. Och praktiserar detta här. Och det gör att evangeliet blir synlig. Inte bara hörlig, men det blir synlig. Och då är det trovärdigt. Det är trovärdigt, säger de. En jente som var ledare, visst ni huskar, hon som spelade gitarr. Hon ville inte se det, men hon var politi. Ja, hon hade inte lov att säga att hon var politi i Norge. Men hon var nog politi. Och så berättar hon: jag var den första i min familj som kom till tro. Men när jag kom till tro så har alla de andra kommit efterpå. Ja, snackar vi om att bära frukt? Snackar vi om det? Jo, det är det som är saken. Grenarna ska bära frukt för himlen. Och här, låt mig få lov att läsa ifrån bergpräka. Vi må ha med detta som står där. Jag syns det är så viktigt i denna sammanhang här nu. Där det står i kapitel 5 och vers 16. Slik skall dere la lyse deres skinne för människorna, så de kan se de gode gärningarna dere gör och prisa deres far i himlen. Ja, det är alltså inte det livet vi gör, något vi gör för att bli frälst, men det är frukt, för vi är frälst. För vi är frälst så har vi trang till att vara med och sprida evangeliet. Hon sa det som, vi var på landsommerstämne på Øystein folkhögskola i Alta. Vi hade med oss en gäng med ungdom ifrån Vadsø-distriktet och Jakobselva. Ja, men de hade inte pengar att bo på i hus, och de bodde i tält mitt inne på tunet där. Och så
Teltveggene holder ikke på lyd. Så om natta så de sang, og de var livlige. Og så gikk Anaton Strand. Er det noen som husker han? Nei, det var dårlig det. Anaton Strand var en mann som reiste med evangeliet hele sitt liv. Han ble frelst altså i en sammenheng der var helt svart i den bygda. Og så braket det løs, og det ble slik at ungdomshuset som het Sodoma, det ble omgjort til Soar. Der kom Anaton Strand med. Men Anaton Strand var stemneleder, og så gikk han bort og banket på teltveggen, og så sier han til disse ungdommene: «Dere må være stille, dere må ikke bråke så mye og synge så mye, for folk vil jo sove litt grann.» Så det hører han der inne fra en av disse ungdommene sier: «Ja, men det synger så her inne i hjertet. Vi må få det ut, vi klarer ikke å legge band på oss.» Og det er jo slik, han kommer og vil fylle hjertene våre med glede. Med glede. Og gleden i Herren, den blir vår styrke. Gleden i Herren, den gjør oss optimistiske. Selv om det stormer, selv om det bryter mellom lys og mørke, så er gleden i Herren noe som skal bære oss inn og gjennom de tunge og vanskelige dagene. Jeg synes det er veldig godt for oss altså, når vi får lov til gjennom et sosialsenter som vi driver i Sovjetski. Så tenkte jeg når vi startet opp med det at er dette noe for en i misjonssammenheng? Men så tenkte jeg, du, vi må vise Jesus og folket at kristendom, det er et liv som synes og som merkes. Og der på den plassen så er det ikke andre sosialkontor enn denne som vi driver. Den byen har bare et sosialkontor, og det er Lada-senteret som Stiftelsen Hjelp til Russland driver. Og den begynner hver dag med Bibel og bønn. Det er litt av et sosialkontor, skjønner dere. Ja, det er det. Hver dag med Bibel og bønn. Det lurer jeg på hva de hadde skrevet i Ferielandsvennen hvis sosialkontoret her hadde begynt å ha bibeltime før de begynner arbeidet. Det er ikke sikkert det hadde blitt så greie overskrifter da med. Men sånn har de det der. Og så går de rundt, og så synliggjør de evangeliet med å ta seg av de som er lengst nede. De som har det verst av alle. Noen får mat. Vi har suppekjøkken, så de kan komme og få et varmt måltid når de trenger det. Vi har omsorg for dem rundt om i hjemmene. Penger som kommer fra Norge blir delt ut til dem som trenger det aller mest. Og på den måten så får vi lov til å synliggjøre evangeliet. Sånn som det står her. Bære frukter. Masse frukter. Noen ganger kan det føles som at kanskje blir det så masse på greinene at de holder på å brekke av. Men greinene holder når de er podet godt inn i treet. Og da blir det godt og greit å leve. Det var to gutter som reiste til Oslo. De reiste fra en bygd, og ene var kristen, og den andre var ikke det. Ene skulle studere teologi, den andre skulle studere juss. Etter en tid så kommer den jusstudenten som ikke var kristen. Så går han til kameraten sin, og så sier han, det var mye sammen, men så sier han, i dag må jeg få snakke med deg om noe. Og ja vel. Og så sier han, du, jeg har vært alt for mye i lag med deg til at jeg kan stå imot kallet fra Jesus. Vil du be for meg i dag? Og jeg synes det var så flott å høre. Tenk at lyset, evangeliet, hadde altså lyst igjennom det livet denne kameraten levde i forholdet til sin kamerat. Så han klarte ikke å stå imot kallet til frelse lenger. Dere, hvis vi nå tenker oss her, er vi en så stor flokk med mennesker som tror på evangeliet. Hvis vi kunne tenke oss at vi skal leve slik at naboene våre, slik at de vi lever i lag med, kan få et glimt av Jesus. Hvis vi kunne synge mer og la mitt liv om Jesus tale, så hvor som helst jeg går, de glimt av Jesus vår, som viser vei til himlens saler. Det er noe med det, for det er ikke lenge siden, dette året, jeg var inne i et fengsel inne i Russland,
Og snakket med dem litt om situasjonen der, og de hadde jammen ta ikke greit, altså. Det skal jeg love dere. Men så sitter vi der og prater, tre oberste. Så etter en stund så vi hadde snakket sammen, så setter de seg ved siden av meg. En på venstre side og to på høyre side. Og så sier de, du Steinar, vil du be for oss? Vil du be for oss? Vi trenger at Jesus tar vare på oss. At vi får lov å følge han på veien. Kan du be for oss nå? Og så fikk vi lov å be sammen der nå. Og han som var prest, han er prest, han som var med til når vi var med konfirmantene og som dere møtte, han sa oppe i eiken, der tok han bladet fra munnen, og så sa han på ungdomskvelden der, grunnen til at jeg er prest, sier han, det skyldes noen fra Norge, det, sier han, som har kommet der, og de har preiket, og han har veldig mye ansvar på meg der, så jeg får noe bære det ansvaret der, hvis du bare oppfører deg pent, tenkte jeg. Ja, så sier han, du, dere kom, dere talte, men dere levde det dere talte. Og det gjør at jeg tenkte, sånn vil jeg også bli. Og derfor er jeg prest, sier han. Og så går jeg rundt i området der, og så hører jeg folket snakke så godt om den mannen. Og jeg blir så glad. Tenk at det, hvor du går, altså så sier de, vi har virkelig en god prest. Han taler som Guds ord, og han lever som han taler. Ja. Og dette er altså veldig viktig for meg å få lov til å si. Hvis vi kunne bli mer slik at vi taler som Guds ord og lever som Guds ord, da vil altså ikke folk kunne motstå den kjærlighet som strømmer fra himmelen gjennom sin menighet inn til våre medmennesker. Og derfor så sier han, jeg er vintreet, og dere er greinene, og den som blir i meg, og den som blir i meg og jeg i ham, han bærer mye frukt, for uten meg kan dere intet gjøre. Og noe ikke blir i meg, da kastes han ut og blir som en grein, ut som en grein og visner. Og de samler sammen dem sammen og kaster dem på ilden, og de brenner. Men dersom dere blir i meg og mine ord blir i dere, da be om hva dere vil, og dere skal få det. Og her er vi inne i nøkkelen til et rikt liv med Jesus. For det er en indre forbindelse som gir kraft. Det er avhengig. Du kan ikke leve løst fra treet. Greinen visner hvis du lever vilt og løst ifra treet. Du må leve i forbindelsen så du suger kraft ifra evangeliet. Og når du lever der, da lever du i den sammenheng at bønnene dine virker. Det står jo her. Dersom dere blir i meg, og mine ord blir i dere, da be om hva dere vil, og dere skal få det. Det står altså ikke her at dersom du blir vaksinert mot Guds ord, og ikke lenger tar Guds ord på alvor, da skal det gå bra, og da skal det bli vekst og muligheter. Det står det ingen plass av. Men dersom du blir i ham, dere, denne tid vi nå går i møte, den vil bli vanskelig. Ja, for flere og flere vil nok nå bli påvirket av det mediepresset som er satt inn mot Guds ord og mot de som er før samvittigheten er bundet til Guds ord. Der kommer altså nå den ene etter den andre og sier at ja, vi har forandret syn i etiske spørsmål. Som i homofilispørsmålet og i mange andre spørsmål som er oppe i tiden nå. Fordi presset har blitt så stort, ikke fordi de har sett noe nytt i Guds ord, men fordi presset utenfra har blitt stor. Og dere, etter hvert som tida går fram nå, så vil det bli tydeligere og tydeligere hva det menes med, hvis du ikke omvender deg, så kommer jeg og vil flytte din lysestake bort fra ditt sted. Lysestaka, vet du, det er menigheten. Det er menigheten. Og når menigheten ikke lenger bærer Guds ord og har lyset i staka, så er det ingen oppgave for staka mer. Staka blir borte, lyset blir borte. Det blir mindre åpenbaring. Og da skjer det som står i åpenbaringen 17.
om den store sjøen, som det stod i gamle Bibelen. I Åpenbaringa 17, der det står om den store sjøen, som kommer og blir altså en som forfølger Guds sanne menighet. La meg sitere Carl Fredrik Wisløff, sånn ikke ordrett, men innholdet. Carl Fredrik Wisløff sa det en gang på bedehuset i Molde, da vi åpnet bedehuset, jeg har det på kassett hjemme. Så sier han, vi har ment, mange er med, at den store sjøen, det må være den katolske kirke, sier han. Men jeg har etter hvert som tida har gått sett at kanskje har vi tatt litt feil. Jeg tror i dag at den store sjøen, det er den frafallende menighet. Det er den menigheten som har altså, som ikke lenger tar Guds ord på alvor. Og som vil forfølge den menighet som tar Guds ord på alvor. Og den situasjonen kommer mer og mer åpenbart i vår tid. Det er mer og mer åpenbart. De får et navn som blir, mange av oss tar det som en gest og som en ære å bli kalt for å være konservativ. Men i mange sammenhenger så blir det å være konservativ det samme som å være spedalsk. Det er en sykdom som på et eller annet tidspunkt kommer til å gå over, og så blir de nok liberale de også. Ja. Men altså, her står det, den store sjøen, det er den frafallende menighet, som vil forfølge Guds menighet, like til blodet, står det. Og det er alvorlig. I Åpenbaringa 18:4, så står det, gå ut fra henne, så du ikke skal bli delaktig i hennes synder. Og dette står det altså i Åpenbaringa 18:4, med blikket tilbake til kapittel 17. Og da skjønner dere, da har vi tegninga av det vi opplever i vår tid. Og da må vi spørre, hva skal vi da gjøre når det blir så massivt? Og jeg sier, gled deg i Herren alltid, atter vil jeg si gled deg. Du skal stå opp og være frimodig som en kristen, og så kan det storme, så kan det blåse, så kan det gjøre hva det vil. Men den som holder fast på Guds ord har alle Guds løfter med seg. Alle Guds løfter har i han fått sitt ja og sitt amen. Om dere, Elias på Karmel, han hadde ikke mye applaus når han stod der alene med hele hundrevis av avguds prester. Men han hadde Gud på sin side. Han hadde Gud på sin side. Og sånn i Kina når de ble jagd ut misjonærene, det var ikke veldig mange som trodde at misjon kunne overleve, at kristendommen kunne overleve. Men altså når misjonærene ble jagd ut og noen ble martyrer der ute, så fatna det overalt. Det var som de tømte bensin på glørne, og misjon har aldri gått fram så fort som da. Dere, vi må ikke ha altså den orienteringsevne at vi lar media eller andre ting lede oss til å mene hva vi skal mene. Vi må holde fast på Guds ord, for det står her. Den som holder fast på Guds ord, han har Guds velsigning og løfter med seg. Det blir vekkelse, dere, når vi blir Kristusbegeistret. Ja, det blir det. Og er det noe som kan gi begeistring, så må det vel være å se han som har gjort alt for oss og åpnet den stengte døra, slik at vi har en himmel i vente. En himmel i vente, dere. Der er mye som tyder på at de som skal bære lyset, som skal være lysestaker i vår tid i Norge, dem blir borte fordi de svikter Guds ord. De holder ikke på fast på Guds ord lenger. Men altså, vi skal ikke være stygge med noen, men vi skal være veldig tydelige at dette taler Guds ord om. Menigheten skal være greiner, enhet med Jesus. Vi skal være ett i Herren, og vi skal være lysestake som skal bære lyset inn i vår tid. Og vi skal altså, etter Guds ord, så møter vi motstand, men vi skal ikke la oss skremme. Vi skal stå fast på Guds ord,
Og så skal vi få oppleve at Guds ord, det når igjennom. Ja, nå må jeg passe meg, for nå koker det opp i hjertet mitt og hodet mitt. Men jeg hadde så lyst til i dag å bringe denne hilsen, at der er ikke en situasjon der kongen har abdisert. Kongen, kongenes konge, han er kongen fremdeles. Og om det uansett forhold, i Lyngdal, i Kristiansand, i Norge, i Russland, i verden, hvor det enn måtte være, uansett forhold, så er han på tronen ennå. Ja, han er på tronen. Og han er, jeg har lyst til å si det, han er så stor at ingen situasjon blir for vanskelig og for utfordrende. Alle situasjoner, dem kan han vinne over. Og det gjør han. I Jesu navn. Amen.